samfunnsengasjement startet som fagleder først på 2000-tallet i protest mot stadig nedskjæringer i skolen. Så ble det lokalpolitiker og så hvordan regjeringens politikk utarmet en liten distriktskommune. Da var Erna Solberg kommunalminister. Høyre påstår at sentraliseringen er en global trend som ingen kan påvirke, men da må de se seg selv i speilet. I 2005, når Erna gikk av, hadde vi 249 kommuner med folketallsnedgang i Norge. I 2016, når Liv Signe gikk av, var det bare 112. Og allerede i 2019, etter 6 år med Høyre-regjering, var tallet oppe i 291. Det viser at sentraliseringen er politisk styrt og at en aktiv distriktspolitikk virker. Mitt politiske prosjekt er at folk må få bosette seg der de selv ønsker. Og flere ønsker seg ut av pressområdet, særlig nå etter koronaen, men tvinges til å bli der de er, fordi det ikke er noe relevant arbeid å få. Senterpartiet vil legge til rette for arbeid i hele landet, flytte ut statlige arbeidsplasser og legge til rette for næringslivet kan utvikle seg i hele landet. Og da er det mye som må være på plass. Bredbånd og mobil er en forutsetning, god samferdsel, kollektivtrafikk, fylkesveg og ikke minst kommuneøkonomi, som gjør kommunene i stand til å levere gode tjenester, og som ikke tvinger ordførerne til å gå til skolenedleggelser de ikke ønsker. Og det kreves tilgang til kompetanse. Vi kan ikke legge ned lærer- og sykepleierutdanninger, men må opprette en mer desentralisert tilbud, der lokale elever blir prioritert. Og ikke minst må staten slutte å overstyre kommunene hvis de skal ha mulighet til å utvikle hele kommunen sin. Flere kommuner i Trøndelag har spørreundersøkelse blant ungdom fått tilbakemelding på at skal de flytte med, så vil de ikke bo i sentrum. De vil bygge den grenja de kommer ifra. Kommunen sier ja, og statsforvalteren sier nei. Det må det bli slutt på. Derfor må vi ha et sterkere Senterparti som respekterer lokaldemokratiet. Alle partier på Stortinget påstår utvikling i hele landet. Det er bare Senterpartiet som virkelig vil gjøre noe med det. Norge trenger en ny regjering, og det er riktig at den har en distriktspolitikk eller en distriktsminister. Takk for meg.